Hei alle sammen, velkommen til en ny Kasper på kjøkkenet. I dag så skal vi lage taco. Og det første skal jeg gjøre er å sette på ovnen på 120 grader. Og så er det å skjære grønnsaker og det tilbehøret man trenger. Så la oss begynne. Så det første jeg begynner med da er egentlig paprikaen. Så det jeg pleier å gjøre er å presse ned her på toppen, slik at du på en måte dytter ut den stilken da. Nå er ikke det alltid den gikk ut, så da skjærer vi egentlig bare rundt den slik. Så er det veldig viktig å få bort det du ikke vil ha da, sånn er frø og det hvite greiene inni da. Det tar du veldig enkelt greit å bare rive av. Og jeg som er så veldig dårlig til å skjære tynt, så derfor skal jeg gjøre det beste så godt jeg kan da. Prøv å skjære så smått som mulig hvis du liker det smått. Hvis du liker det stort, så la det være å egentlig skjære smått da. Så det her skal jeg putte opp i en liten skål, tenkte jeg. Derfor tar vi frem skålen. Så putter vi egentlig bare paprikken oppi der. Det neste som skal skjæres, som er på tur, det er løken. Skjærer på siden her. Så finner vi en ny skål til den. Da har vi skjært opp løk og paprika. Nå skal vi skjære opp tomat. Skjære baksiden, for det er en sånn ekkel grønn stilk, på en måte. Skjære omtrent til samme måte som du gjorde med løken. Nok en gang. Så finner vi en skål. Da har vi agurk som skal skjæres. Vi skal ikke bruke hele agurken. Skjær en balans. Og nok en gang så tynt man klarer. Det neste jeg skal kutte opp er chili. Har du ikke lyst på så sterk chili, så kan du ta bort de frøene inni her. Så der, da har jeg kuttet opp det som trengs. Da er det bare å ta det siste, som ikke er å kutte opp, men det er mais. Den skal vi ta og åpne opp og helle ut det som er inni. Og en gang til så trenger man en skål til det der. Etter du har skjært opp alt, så er det osten som skal rives. Så da skjærer jeg ut bare en del av osten. Og så er det egentlig bare å rive til du har mengden ost du ønsker. Sånn, da har vi revet osten. Da har jeg revet ost, så det som trengs å gjøre nå er å steke kjøttdeig. Da er det på tide å steke kjøttdeig. Vi skrur på plata.
Og så putter vi opp i kjøttdeigen. Så er det egentlig bare å vente til det begynner å bli småvarmt her. Jeg begynner å småhakke her med en redskap som heter hacket. Når du føler at kjøttdeigen er den størrelsen du ønsker, når du bruker en hacket, da, så kan du bytte over til en stekespade. Da er det på tide å ta på krydderet. Jeg har også satt vann oppi den her, for du skal begynne å bruke vann også. Så først så tar du over kakekrydder. Du blander litt grann det her sammen. Når du har blandet dette her litt, så tilsetter du litt vann. Og så rører du inn slik at kjøttet blander seg med dette kakekrydderet. Tilsett litt mer vann. Så la den godgjøre seg til da egentlig vannet er borte. Skru ned plata til 4. Så i mellomtida da, så skal jeg ta og hente litt mer tilbehør, som er rømme. Og i mellomtida så henter jeg da rømme og tacosaus, som da skal brukes ved siden av, så klart da. Jeg har satt ovnen på 120 grader, det er litt på grunn av at jeg skal bruke tacoskjell. Eller andre ting hvis du har det, som lefser. Så når du har satt inn da, det jeg har gjort nå er tacoskjell, så er det bare å vente til jeg er ferdig. Det tar ikke så veldig lang tid. Så er egentlig maten klar. Da er maten klar. Jeg håper på at dere likte denne videoen her. Ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet på hva dere vil jeg skal lage til neste episode. Og har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Skyvisioner. Så ses vi til en ny Kasper på kjøkkenet. Ha det bra!